Valgkomiteens viktigste oppgave det er at vi klarer å sette sammen et styre som representerer medlemsmassen i PBL, og det mangfoldet som er i barnehagesektoren som er medlemmer i PBL. Vi har fått innsendt en del forslag til kandidater, men vi ønsker fortsatt flere kandidater som foreslås innen fristen 1. mars. Prosessen i valgkomiteen frem mot landsmøtet det er å intervjue det sittende styret, innhente informasjon fra dem og sørge for at medlemmene i PBL får muligheten til å sende inn kandidatforslag til eventuelt nye styremedlemmer, og at vi i den prosessen legger frem et forslag til ny styresammensetning ved landsmøtet. Det viktigste for valgkomiteen når vi setter sammen et nytt styre, det er at den representerer det mangfoldet de private barnehagene som er medlem i PBL er, og at vi får representanter som bidrar til et godt arbeid for PBL inn i fremtiden. Det viktigste medlemmene i PBL gjør nå frem mot landsmøtet, det er å sende inn kandidatforslag innen 1. mars, og det aller viktigste er at de stiller på landsmøtet til PBL. Det vi ser etter når vi skal velge styrekandidater til PBL, er at de representerer ulike eiere, at de har ulik kompetanse, det med kjønn, geografisk fordeling, og at det representerer den medlemsmassen vi har.